Nie zdążę już tego pokazać. Idzie. Ja, det var hyggelig å se alle disse blide fjes. Vi skal prøve å holde dem blide. Og da begynner vi med en festlig operetteperle, nemlig Adeles arie fra tredje akt av Flagermussen av Johann Strauss. Hvordan Adele først har havnet, Adele som er en enkel stuepike, hvordan hun har havnet først på et slottsball og så i fengsel, er det bare operettelogikken som skjønner noe av. Den er nemlig helt spesiell. Men der har hun altså møtt, på ballen møtte hun fengselsdirektøren, og han ble litt meget interessert i damen. Og da hun fortalte at hun gjerne ville til scenen, så sa jeg, men da kan du gjøre en liten prøve da på ditt talent for meg. Og det gjør Adele. Først spiller hun et lite gudsord fra landet, og så spiller hun en feiende flott dronning, og til slutt spiller hun en meget vidløftig og foretaksom dame fra Paris med elskere både her og der. Så vær så god, nå setter vi i gang. Oh,
Oh,